Dette har jeg lest om i brosjyra. Du syns dine dager usle og grå. Hva det du søker? Hva venter du på? Når aldri du unner deg rast eller ro, kan ingenting vokse og intet gro. Og lykken du søker bak blånende fjell, kan hende du en gang har eiet den selv. For ropet fra skogen skal ingen få svar. Finn veien tilbake til det du var. Gå inn i din stue hvor liten den er, så rommer den noe ditt hjerte har kjær. Du skal ikke vandre i hvileløs ring, men lær deg å elske din nære ting. Wow, den var kjempesøtt. Hey, ho.